Ja, så den søvelige løten opprunnen her i, ja, hvis jeg kan lage meg å si, trykleiver i av Mont Blanc. Nå sitter vi i en mer legendariske potsloften om at jeg vet nå gjennom at vi har løyt etter i, at det er her noe slikker til meg over, og hette er Joan Hemsbeginger, og her så kjører vi inn i Holts loft. De skal si om at det er... Ja, de skal si om at det her er loft, eller at hettlet har vi tås oss en rom. Men navnet her da så var det i 400 år etter Paul Fenka, og det man sier at det er et av mest slitsterske navn i USA landet er til Angen Ivium. Og her sitter vi, og vi sitter her tror jeg vi vil minnes Paul Fenka. Og Jonen, ja. Hvert fer man hodla siden og løte som hesa? Altså, jeg halte at det er helt utrolig største kan sitte inn her på. Så Paul Fenka er jo til å holde han vetere, altså. Ta han hever loika ui av utenrindsju og lotik, kava lotik steg i noe her. Altså, det er jo helt fantastisk når jeg mer kan, eller når folk i høyre kan ivlige vire og holde han vetere. Det må man sige. Ja. Og for ånden er vi om at Paul Fenka er fullvels med her. Eller frasse sin her. Det er helt sikkert. Han setter seg alltid opp med den danske embedsvalden. Ja. Ja, ja, ja. Det noen år som renner til hoksen og møter som helst? Ja, for Paul har vitt at som vi vet det, vi tror ikke jeg sitter her, vi sitter her og hoksen og prater om fullvalg, og vi prater om fralse, og vi prater om vi skal kjipe okker eller annet som kjøs og kjø og et og annet, men vi driver alle sammen om det, at vi vet at når tyndene er råttene, og kjæven tyndene er bil, hva er det til hjørsten i åttene, og føringer kjenner fralses ild? Kvarsimorlamennin, nei. Hva sier Hannos? Nei, vi sitter størst. Vi sitter her. Potsloftet vi sitter. Og få vakna en byta. Ja. Ja. Du er størst. Du er morra til Heimabridge. Ja. Johnny, han citerer Hans-Andreas Djuros. Ja. Ja. Det er størst. Vi sitter her. Det er nok første dansk i embedsmær som sitter i potsloftet. Til godsbaten i Batnar, til Vidavid. Ja, hette jeg så Paul Sloft. Vi vet nu at Malje om sånne og Gary Mikladelle enda i ratten om, og til ikke selv etterfra til rattarmalen om, og til å være kanskje mer innviklet enn søkene sier, men til stort at du lenker at Lytle Brøver Paul skulle de ha fest sånne og Gary, men til å sitte det øvest, så han bare rattar selv om, så fester han til å kan ha fest i Norge Trøtlandes. Og det er mulig at vi her kunne avtukke at Paul ikke ble supporterer ur Mikladal, men av Trøtlandes i stedet, men vi vet at vi ikke vil visse. Så at nå kom så visst nok tvær vingar og tog og sånne gær og ta foran et fyninger. Alt tog jeg Paul hei snakket i visse, da jeg finner ikke på høttet, da jeg var i Brittløp i Anna og Papa var deier, og mulig at jeg finner ikke rått i øyder og i stedet for krydda roi. Da hadde nøylig Arjen til å være i havn og kjept i øynehandelen, og ta der nemlig kjett rått i øyder. Så her kan blant være kommet på i. Men, som Jonas sier, føringer flester tar ivast ikke ui at Paul var usikker, høyest alt. Han enda nere Bremer Hølme. Her han anten sitter straffen ut, eller hun bråder seg ut. Og enda i aller helst ombord en hetlenskom kjype. Og som vi sier senest da jeg var her, så kom bæna med henne til henne, henne til Gjeron ombord, og det var så et løgnekjip. Og han skulle løyta seg etter om kvarvestøyne, og han var misnøkter og tvøtter rundt ved kvarvestøyne, og han var snøkter nækka som helst. Ta kom en større med over og ta gå igjen. Og ta tætje og i hennes gav honom deiamøyen oppa sikt. Han fikk nemlig sær som ikke lekte starter, omfram til at han jo finnje solstende lærer. Hennes vis under råttene lærer fikk kynne kvarvun pære. Han var til Danmarskar, skulle forhandla prusen av åttel opp, men kom atter ångel i reiv. Forungar skjøtte til at han av sted for å få seg hølsebøl, og slett ikke for å forhandle den her skynnaprusen. Men han fikk skynna kvarum her, så det var ikke nekker gøyre handel han gjør til her. Det skulle være Paul Fenka som var båret spaten til å kjenne oss, så jeg ta videre ved ønske om Paul Fenka, utan til at vi nå erfarne alle veien vester i Neskåler, og alle veien åman av sunnere skær, og hen inn i Pauls loft. Og her vi enda Rane, Jonah,
og hennes frasøkna ur til legendariska Pálsvatnsloftet. Takk fyrir.